Bjørnen. Det var en gång en man som reste til fjells med en mengde feite gjeldbekrar. Så da mannen kom et stykke på vegen, treffte han en tynn bjørn, som spurte hos det kunne ha seg at bekkerne hans var så feite. «Og det kjem seg derav at det gjelde dem i vår», svarer mannen. «Åh, det skulle være godt å bli så feit», tenkte bjørnen. Og så la han til å bea på mannen om han ville gjelden. «Nei, det tror jeg ikke gjøre», sa mannen. Men bjørnen helt på og tryggla på han, og endelig laut mannen våga seg til å gjelde bjørnen. Det gikk godt med gjellinga, og mannen drog av stad igjen med gjeldbekreflokken sin. Om høsten, da mannen var på heimvegen, så treffte han bjørnen igjen. Men da var bjørnen vond. Han hadde fått verk i pungan og ville drepa mannen nesetvert. «Kjære vene, du må da ikke drepa meg», sa mannen. «Jo, i dag skal du misse livet, for det du gjelde meg i vår og sette slik elendig plage på meg», sa bjørnen. Mannen ba da kjære søte vene om han måtte reise hjem først og be farvel med kjæringa si før han døde. «Ja, det får du nok lov til, dersom du bare vil komme svint igjen», sa bjørnen. «Ja, du må være så sikker på det som du sitter der», sa mannen. Da mannen kom hjem, fortalte han nå hvordan det hadde gått med han og bjørnen. Men da kjæringa hørte det, så hadde hun på seg karmannsklede og reste til bjørnen i mannens stad. «Hu, nå er jeg jo gjeldt», sa kjæringa da hun møtte bjørnen. «La meg få se hos ditt sår er laga», sa bjørnen. Kjæringa tok da opp stakken og viste fram bessa si. Bjørnen tykte dette såret så fælt ut, og med han sto og bisna på det, kom der hoppans en halt jase. «Du kan stå her og blåse på såret, men jeg er borte og finn noen store grasblekker til å legge på det», sa bjørnen. Jasen så gjorde, men da bjørnen hadde lagt blekker på såret, som var bein imellom på kjæringa, så lepte kjæringa ut en fis. «Åh, nå sprang det et hål til!» skrek jasen.